Kan du faktisk gjemme deg en ny rekord for meg? Den kubben, da. Min tur. Helt nydelig. Deilig å ha første fiske på sportfiskekampen. Nå kan det være ettermelde fisk, vet du. Kan ikke ettermelde fisk. Den kan være større, den. Deilig. Få close-up av den shaken der. Det er helt konge.